Jeg heter Amalie Karijord Stokke. Jeg studerer på Musikkhøgskolen til å bli musikk- og helsearbeider. I sommer så møtte jeg venninnen min. Hun heter Juni Habel. Vi hadde tenkt på det begge to. Vi hadde lyst til å lage en workshop hvor vi skriver musikk sammen med flere. For det er jo veldig ensomt å skrive musikk alene. Den grunnleggende ideen var at det ikke trenger å være perfekt. Når vi hadde ideen, så tenkte vi ikke at vi skulle søke penger. Så kom jeg over prosjektstøtteordningen på nett, hvor det var liksom akkurat det vi skulle gjøre. Så jeg tenkte, det skader jo ikke å søke. Man trenger ikke å være NOPA-medlem, eller ha tilhørighet til NOPA for å søke. Jeg var en del usikker på om prosjektet egentlig var bra nok, fordi det var såpass lavterskel. Det var ikke liksom med store produsenter, eller vi hadde ikke tenkt et stort budsjett rundt det. Men så fikk jeg bra veiledning på hvordan jeg skulle tenke med søknadsskrivingen. Jeg tenker det er viktig med musikk og disse prosjektene som det her, fordi musikk trenger ikke å være veldig dyrt eller ha en kjempeproduksjon nødvendigvis. Vi hadde jo ikke tenkt at vi kom til å få støtte egentlig. Jeg ble kjempeglad når vi fikk det.